I could hear them howling from afar. I saw them rush into your car. In a moment, all went smooth. Until the darkness killed the light. I remember running to the sea. Altså, stemmen din var udiskutabel vakker. Det var den virkelig. Og jeg tenker at de kvalitetene i den stemmen din gir egentlig uante muligheter. Og det er også en utfordring å finne nettopp, ok, hva slags musikalsk retning skal du ta etter det her? Du synger fantastisk flott. Ja, stemme, levering, performance, utrolig sinnssykt bra. Tusen takk. Det du driver med, vi mennesker vet ikke hvor vi kommer fra. Vi har aldri visst det. Vi søker. Vi vet ikke engang hvem vi er ordentlig. Vi er den eneste skapningen på jorda som ikke vet hvem vi er. Så vi leiter. Og så opplever vi å finne det av og til. Og du har en stemme som er med på det. Det er noe av det som gjør stemmen din spesiell, som gjør at jeg våkner, og som gjør at disse våkner også. Tusen takk.